Tenk. Jeg henter noe vann, super duper fort, bebe. Hent vann. Må over bekken og hente vann. Ja, nå er vi live, da skal vi pushe det ut litt her og der, tenker jeg. Announcements. Hallo. At everyone på Discord. Vi er live nå for opptak av LOL. Du har episode 226 med Christian, Sar, Jon, Kato og meg selv. Følg oss her. Plopp! Send til mer enn 200 mennesker. Ja. Yes. Yes. Okay. Yes, do it. Da, Mac-en har bootet nå i 40 minutter, så jeg tror ikke den kommer seg på, tenker jeg etter en crash. Jeg tror ikke den overgjører hytteturen. Oi, gifta. Oi. That's not good. Ja, den er jo 12 år gammel eller noe sånt. Nei, jeg er jo gammel. 10, kanskje. Mm. Appleskrot. Jeg kan kjøpe meg en ny en til 60.000, eller hva de skal ha for det. Sånn cirka. Ja. Hvis du fordeler det over 12 år, så er det kanskje ikke så ille. Neida, neida. Neida. Det var man er vant til. Ok, nå streamer vi, tror jeg. Yes. Ja, det ser sånn ut. God dag. Hallo, god kveld. Skal vi se å sende skjema. Jeg har sendt ut tweet, og jeg har sendt ut på Discord, så alt er egentlig klart fra min. Det begynner vi bare å opptake, da. Pepsi Max. Ja, ja, ja. Dere ser streamen. Det står offline på meg, nemlig. Men jeg ser jo streamen nå samtidig. Og streamhelfen ja, er kjempefint. Det. Streamen er på. Streamen er på. Ok. Da begynner vi. Er 226, er det ikke det? Ja. Donald Duck sitt registreringsnummer. Nei. For bilen. Hjertelig velkommen skal du være til Lolbua episode 226. Jeg gleder meg skikkelig masse til vi bikker 1000. Jeg kan si episode 1349. Hvis jeg fortsatt er ved mine frykter Alzheimer lenge for det. Jon Kato heter Lorentzen var etternavnet mitt siste gang jeg sjekket. Og jeg har med tre kramgode karer i ukas episode av Lolboa. Først fra nord. Du er feik, du er stygg, du er bleik, du er ikke en drittbitch. Velkommen skal du være, Lars-Rikard. Thank you, thank you. Jeg hørte på denne sangen i sted. Den er litt oppskrytt. Var ikke veldig bra, må jeg si. Det er jo Melina som har lagt lista for hvordan man skal være høflig mot hverandre i Norge. Ja, ja. Nei, men jeg husker jeg da hun sa det. Det var en sånn rytme. Det var noe spesielt, men sangen de har prøvd å liksom... Det kom ut i går, eller hva det var. Eller, ja, vi snakket selvfølgelig om X on the Beach-sangen til ja. Melinda, eller hva det heter fra X on the Beach. Ser blanke blikk fra våre medprogramledere. De har ikke peiling på det her. Ok. Hva var det den der sangen som kryper opp på Spotify Norge? På topp. Den er på topp på Spotify Norge. Mats, du er også feit og stygg og bleik. Du er ikke en dritt, Mats. Velkommen skal du være. Det kunne hjelpe meg også, det du sa til Lars. Men takk. Det gjelder generelt alle oss, bortsett fra vår fjerde mann. Han er ikke feit, han er tynn. Og så er han ginger. Og så er han ganske pen. Skikkelig bleik. Du er ganske bra, Christian. Takk skal du ha. Jeg er nesten så bleik at jeg nesten er blå. Er du så bleik? Ja, fordi når afrikanere blir sånn ekstremt mørke, så blir de også nesten sånn blå. Det blir sånn blå farge i huden deres. Er det sånn med hvis man blir for blek også? Er det liksom at man møtes, at det er sånn full sirkel? Ringen deres blir liksom sluttet. Ja. Jeg tror når du blir så blek, så er det bare for at du ser blodårene, kanskje. At du ser sånn blåe blodårene under huden. Det blir gjennomsiktig, som papir. Transparent. Det kan være det. Vi skal gjennom mye i ukas episode, så jeg bare enforce igjennom. Nå er jo, forrige uke var jo hytteepisoden. Jeg håper folk likte den. Det er jo alltid en lapskaus av litt av hvert.
Hvordan vil du rangere årets hyttetur-episode, Lars, du som sitter og klipper de her? Var den lettere å klippe enn vanlig? Var det bedre innhold enn vanlig? Var det noe som du si en ting som du absolutt ikke kunne ta med? Det jeg tok bort, som jeg husker jeg tok bort, det var da en av dem begynte å snakke om det her, hvordan han skulle gjøre damer seg gravid og sånt. Men det ble litt av det uansett, for da vi er liksom skrudd av, ok, nå begynner vi, så var det rett på det der, du begynte å skjelle ut dama hennes, fordi hun skulle ligge og liksom truge med beina opp i været, som der i Big Lebowski. Ja, ja, ja. Ja, så du må bli kvitt der neke, eller kan du ropte, husker jeg. Det husker jeg ingenting av, så det var sikkert greit at du tok det bort. Vi skal som sagt gjennom mye i dag, og det første er jo hva vi har gjort i det siste. Vi skal snakke om hva vi har spilt, og så skal vi har ikke nyheter denne gangen vi heller, så vi skal ta en kjapp gjennomgang av spillhøsten 2018, og hva vi gleder oss til mest i hver måned. Vi går gjennom september, oktober, november og desember. Og vi har selvfølgelig en anbefaling, hvis vi får tid til det. Lars, du har vært, jeg ser du har sørgebånd på deg, din store helt, verdens mest middelmådige B-skuespiller gjennom tiden. Selve definisjonen på at du trenger ikke å kunne skuespille for å bli skuespiller, Burt Reynolds er død, og det har gått tungt inn på deg. Ja, jeg tok jo det med, prøvde å få det med i hyttepodcasten, ingen brydde seg, absolutt ingen brydde seg om at Burt Reynolds var død. Du til og med kalte han for sånn der, du gir fullstendig faen i han, jeg er døde idiot eller et eller annet. Han har jo en bra film, og det er Boogie Nights. Nei, han har spilt jo i Deliverance, veldig bra, og så må du ikke glemme Smoking the Bandit 1 og 2, Cannonball Run 1 og 2, og jeg vet ikke, han spilte sikkert i noen kvalitetsfilmer, men jeg husker jo Cannonball, Smoking the Bandit, bitch. Smoking awesome. The Bandit ligger jo på Netflix nå. Har du sett den på nytt nå for å ære din helt? Nei, jeg har ikke det. Jeg har byttet profilbildet på Facebook. Ja, det er sånn man vanligvis gjør når 60 mennesker er drept i et terrorangrep, så bytter man profilbildet, men du gjør det for Burt. Ja, Burt og Ingrid Espelid. Er det de to dødsfallene som har gått mest inn på deg i år? I år, ja, det tror jeg. Ja. Hva heter Chesui Burt? Ja. I am Burt, heter det strengt at, siden han er amerikansk. Du har også ryddet stua di. Kjempeinteressant informasjon fra alle lyttere. Ja, Mats vet hvor stort det er, tror jeg. Ja. Pluss at det har vært ganske rotet ganske lenge, har det ikke? Ja, 3-4 år. 4-5 år. Den der pasten i stua til Lars har bare liksom vokst i omfang av hvor mye ting som ligger oppå den. Ja, så kom min penis. Ja. Penis? Pace? Nei, jeg har ikke sett det selv da, men jeg så noen bilder, det så veldig ryddig ut. Ja. Hva betyr å rydde? Betyr det bare å putte alt rot i et annet rom, eller betyr det å kaste ting og fjerne ting som vi ikke skal ha lenger? Det er mye mer rotet nå inne på kontoret mitt, for å si det sånn. Ja, det. Men jeg har hevet en del ting det her. Men det er veldig deilig, anbefaler å rydde fremdeles. Jeg har liksom slitt med helsa. Var du besøk, eller? Jeg fikk besøk av noen folk her i Helgøya. Ja. Jeg gjorde det. Så, det var ikke sånn spontan rydding for absolutt ingen grunn. Nei. Men det har vært slow going. Alle som kjenner meg vet at det går veldig sakte i livet mitt. Så, men endelig så klarte jeg å rydde. Så jeg er veldig stolt. Det var veldig fint. Ja. Det var veldig bra. Hva skal du gjøre da for å holde det ryddig? Fordi alle klarer å ta en sånn ryddesjøv inn iblant, men det sklir jo alltid ut. Jeg skal bli et bedre menneske. Jeg skal bli lykkelig og slank. Jeg skal få meg dame. Jeg skal få orden på forsikringene mine. Og som et resultat av alt det her, så kommer det til å fortsette være ryddig på peisen din. Hva er galt med forsikringene dine? Jeg føler at det er en sånn ting man bør sjekke av og til. Du betaler for mye, Lars. Har du ikke forsikring i orden? Hva skjer hvis huset ditt brenner? Jeg har dem i orden, men jeg betaler for mye. Det er det jeg mener. Du må hele tiden sjekke rundt. Det er noe jævla stress med det forsikringen. Du må ringe IF og ja, gi meg et tilbud. Så tar det 1000 år fordi de vil vite hvor stor plass det er i garasjen din og sånn der. Og det er jo bare tull. Det voksenlivet er hardt liv. Ja, det er jo det. Du anbefaler ikke å være voksen i anbefalingsspalten, skjønner jeg. Helt omskrytt. Ja. Christian, du har sjøa litt, du også, har skjønt. Ja, det stemmer, men jeg har ikke sjøa i egen heim. Jeg har hjulpet en kompis med å flytte, og det er liksom ikke bare
stoler og bord og sånt. Han, kompisen, han har 13 arkadespill. Oi. Og han Jesus. Bodde i fjerde etasje. Uten heis. Jeg tror hvis du bikker 10 arkadespill, så er du pålagt å bruke flyttebyrå og ikke ringe til venner. Altså, ja, dette... Det var en ganske stor event. Vi var ganske mange, så det gikk ikke så lang tid som jeg trodde det skulle ta, men jeg er veldig lang i armene i dag, det må jeg innrømme. Ja. La meg se, jeg har en spåkule her. Jeg ser inn i den at din kompis er single. Nei. Hva? Han har 13 arkadespill i stua, og han er ikke single. Yes, nå selger han leiligheten og flytter inn i rekkehus sammen med sin samboer. Ok, ok. Så da får han egen man cave, så det er nok der det ligger at han får lov å beholde disse. Jeg skal reklamere på min spåkule, den virker tydeligvis ikke i det. Nei, okay. Det tilfellet. Men hva er det kuleste arkadespillet han har da? Det må være Outrun, eller... Ha en sånn outrun som du kan sitte i, som roterer rundt? Eller? Nei, det er ikke den stand-up, men det er med ratt og pedal, liksom. Kult. Så, ja, hva andre hadde han? Han hadde Mario Brothers. Ja, litt forskjellige av de gode gamle. Alt er eldre enn 1986, så det er bare sånne oldschool-greier. Nice. Sikkert hyggelig. Bøyer på pizza og øl og sånn, sånn som han alltid... Pizza og øl ble tilbudt, ja. Men er 1986, er det sånn cut-off-året på Arkade? Jeg spurte han om akkurat det, og det er året. Etter det så er det ikke interessant lenger. Okay. Det visste jeg ikke, men det er sikkert sant. Mats, har du noe interessant å dele? Jeg ser det hørt stedet kjedelig ut at du har vært litt i regnet. Oi. Dere har satt en veldig lav barriere på hva som er. Takk. Det har vært sånn kurs i helga. Hvis dere husker, i fjor så tok jeg sånn kurs for dynamisk sportskytting, sånn godkjenningskurs. Ja. Den kameraten meg som holdt på å ta det nå da, så jeg holdt på å hjelpe til. Jeg hjulpet til i helga. Så vi hadde stevne i dag. Men vi har bommet totalt på årstida, for nå... Denne helgen startet liksom høsten i Harstad med kaldt og surt og sånn. Så har vi vært ute hele dagen og holdt på. Men kanskje ikke så interessant som å flytte og rydde i stua. Ja, varmt du, eller hvordan gikk det? Jeg gikk forferdelig dårlig på... Det var jo 3 baner, og den lengste til slutt. Så skulle jeg i et familieselskap, så jeg fikk lov til å gå først på den lange banen. Og så stresset, så var jeg kald på fingrene, så jeg mistet jo et magasin 2 ganger. Når jeg skulle lade om, så det gikk bare helt forferdelig dårlig. Så jeg har ikke sett på resultatlista, men jeg mistenker jeg raste ned i løpet av den siste banen da. Hvor lang er den lengste banen? Det er... Jeg husker ikke hvor mange mål det er, men det er sånn tett under 40 skudd. Så ja. Et magasinbytte i hvert fall. Jeg har skutt mye ute i regnet i Harstad. Jeg var i militær i Åsegarden for mange, mange år siden. Jeg var faktisk kompanimester i skyting. Oi, ja. Nå har du det. Ja, det er bare det at liksom, man skal gjøre det mens man beveger seg, og så skal alt gå så fort, liksom. Skikkelig dårlig. Du er jo kald kløpper når du spiller PUBG og sånn. Er det sånn at du blir stresset når du skal skyte ordentlig? Det er sånn, i det virkelige liv så har jeg en sånn her stor datakropp jeg må manøvrere. Call of Duty, og PUBG så har jeg jo en perfekt kropp som lyd, alt man ber den gjøre, liksom. Ja, nettopp. Men i det virkelige liv så er det noe helt annet. Så må du gjøre det i first person også, det er litt slitsomt. Nei, first person går fint. Så du er ikke en av de... Hmm? Du er ikke en av de som lengter, som vil ha en sånn der 360 tredemølle i stua, så du kan løpe rundt i FPS-spill med din egen kropp. Da blir jeg jo begrenset til det jeg har i det virkelige liv. Jeg vil ha sånn data-jack man bare stopper inn i nakken, og så forsvinner man inn i The Matrix. Det er nok det beste. Men vi har en kompanimester også her, så det går mot en duell. Vi må få fikse noe. Vi har jo, det betyr bare at vi har bra sånn her post-apokalyptisk team. Vi har liksom et ressurssterkt team. Ja, jeg var også, jeg for alltid når vi hadde sånn skyteprøver, så scoutet jeg alltid, jeg var egentlig ganske flink å skyte, men jeg scoutet alltid sånn at jeg akkurat ikke fikk det bronsemerket. Vet du hvorfor jeg gjorde det? For det var enda en dritt som jeg måtte ha på den der perluniformen som jeg måtte passe på. Jeg skulle ikke ha noen av de merkene, for jeg visste jeg kom helt sikkert til å miste det, og da fikk jeg kjeft. Så jeg gjorde alt jeg kunne for å ikke få noe ekstra på den uniformen. Ja. Ligger midt på treet. Smart.
Det synes som en elendig unnskyldning for å skyte skikkelig dårlig. Nei, jeg var god å skyte. Jeg er sikker på at hvis vi fire hadde skytekonkurranse, så er det Lars, det eneste Lars scout i militæret, det var å stå ved kopimaskinen og trykke på en knapp. Det var hans skudd, den blinkingen fra kopimaskinen. Ja, nei, det var litt, men jeg hatet, jeg var jo fant ut at jeg var sånn en links-skytter, må liksom skyte med venstre hånda og etter øye med det, så da måtte du ligge helt annerledes med jævla gevær, og det føltes helt feil, og klarte aldri å bli venn med det der. Så du er høyrehent med links, skyt links? Ja, de sa jeg måtte gjøre det, siden jeg hadde venstre dominant øye, for da måtte jeg liksom ligge. Ja, ok, jo. Så, det er så det som er fint med pistol, da kan du holde pistolen i høyre handa og sikte med venstre. Altså, vi brukte også å si sånn til alle sånne nye som kom, så, du er sånn links, du er sånn dominerende venstre øre og sånn, så da må du ha... Gikk rett på, Lars, gikk rett på, veldig bra. Uff da. Jeg har også showa i det siste, jeg har vært på loppekjøring, det har jeg fortalt i Lolbua sikkert 20 ganger før, så jeg skal spare dere for detaljene. Men det er loppmarked på Karlsru skole til helga, så hvis du er i Oslo-området kan du komme bort der, så kan du komme på sport og fritid, og så kan du si hei til meg fordi jeg hører på, eller jeg jobber der, jeg er avdelingsleder på sport og fritid, så kan man si hei hvis du vil møte meg i helga, så kan du kjøpe noe drit hos meg, jeg selger alt fra fotballsko til ridehjelmer, til ski og skøyte, sykler, barnevogne, campingutstyr, ryggsekker, okay, okay. Verktøy, fiskeutstyr, parasol, ja, ja. Og så videre, og så videre. Holy shit, yes. Dere har alt. Ja. Og så som vanlig så tar du alt det bra først. Det gjør dere som jobber der. Alle de kule tingene bort før folk får slett inn. Vet du, i vår så tok jeg jo en veldig kul ting. Jeg tok en sånn campingstol som jeg kjøpte for 50 kroner. En sånn, du vet sånn her som amerikanere har når de skal på fisketur. Så de setter opp en sånn lenestol. Så de setter seg ned på en sånn campingstol med fire bein. Men den er som, det er et USA-flagg, basically. Hele stoffet er et USA-flagg. Så det er den ultimate turstolen. Jeg kan ha med meg Budweiser og sitte i den stolen i Camo. Ja, for det er selvfølgelig cupholder i den. Ja, ja, ja. Det er to cupholder, så her skal man ikke tørste gjøre det. Jeg tror vi spiller musikk her. Ok. Bra. Da må du ha litt sånn stillhet så du hører at det er musikk, og så får du også 5 sekunder stillhet. Bra, dere husker det her 5 sekunder stillhet, det har jeg begynt å glemme. Jeg husker alt, hør kontroll. Vi spiller spill, nå er det høst, og nå kan man sitte enda mer inne med god samvittighet og spille spill uten at man må tape søppelsekker på vinduene eller flykte ned i en mørk kjeller. Det har begynt å regne i Oslo, jeg skjønte at høsten har kommet i Harstad også, så da er det ekstra kos å sitte inne og spille, synes jeg i hvert fall. Hva har vi spilt i det siste? Skal vi begynne med deg, Christian? Ja, jeg føler at jeg har branchet skikkelig ut. Jeg har gått vekk fra Forza et lite stykke og spilt et annet bilspill som heter Onrush. Det har du nevnt tidligere, tror jeg. Så Ståle og noen kompiser var han og meg, vi kjørte noen runder med dette tidligere uka. Oi. Det var artig det. Det er Cold Masters sitt, så er det sånn racing, combat, burnout, blanding av mye rart. Ja, noen high pace, masse som skjer på en gang. Hva som skiller det her ut fra det du vanligvis spiller for seg? Ja, dette er jo ikke realistisk i det hele. Det er ikke noe sim-aktig? Det er bare fun. Det er jo, det går jo på å slå ut konkurrentene dine og knuse dem. Er det for random? Fordi nå kan du ikke bruke dine superior skills, og du taper sikkert, og så kommer du med en sånn lang unnskyldning til de andre hvorfor du tappte. Ja, det kan du si. Jeg ble ikke MVP noen av de gamene vi kjørte i hvert fall. Det ble jeg ikke. Så det er sånn teamgreier. Du spiller på team, og så de gjør ikke noe av en av de på teamet er dårlig. Det går stort sett greit. Men det var artig, absolutt. Og så har jeg fått meg, jeg har endelig tatt steg og fått meg Game Pass til Xbox, som jeg har liksom latt være, for jeg var redd for at det kom til å ta for mye tid. Men... ja, jeg har begynt å se på andre spill og sånt da. Oi. Lasta ned Sea of Thieves. Oi. Ja, men ikke prøvd. Ikke prøvd. Det er ikke noen biler i Sea of Thieves, bare så du er advart.
Men det, det her høres ut som Ståle har fått veldig stor innflytelse på det. Først spiller noe annet enn Forza, og så til og med Game Pass. Han har betalt meg korona for å si dette. Bra jobb av Ståle der. Mats, alle vi andre har vel spilt Destiny 2 egentlig, så jeg foreslår at vi tre sier det vi skal si om Destiny 2 her og nå. Det er jo blitt, Destiny 2 er jo blitt veldig bra, synes jeg da. Jeg har brukt mange timer på det den siste uka. Ja, Forsaken kom ut og redda Destiny 2 fra en sakte død, virker det som. Skikkelig. Nå er det, for å si litt om hva som har skjedd da, det, nå er det blitt sånn RNG rolls på våpen, så man kan liksom få ulike perks og sånne ting på våpen, så blir det mye morsommere å få seg våpen enn det var før, der alt bare ble kvernet, gikk i en sånn kvern automatisk. Og så har det et par nye områder, en sånn Dreaming City, så ser det ut som den skal utvikle seg litt sånn hele tiden, for det er ganske mye. Altså, kartet er jo dobbelt så stort som det du ser på kartet. Det er jo masse områder utenfor kartet. Og så etter noen tok raidet, så ble det liksom lagt til noe nytt der, og det ser ut som det liksom skal bygge ut det stedet gjennom et helt år, da. Og så sånn visuelt, så er Dreaming City noe av det mest interessante, i hvert fall på lenge, føler jeg. Veldig liksom kul plass. Ja. Jeg fortell meg hva jeg kan vente, for jeg driver og tar denne questen som gir meg access dit. Jeg driver og gjør sånne trasige ting for den der. The Spider. The Spider. En sånn ganske kule fallende fyr som ser ut som en spider, selvfølgelig. Du kan vente deg. Det er jo et helt nytt kart da, og så er det jo Petra som bor der, som er sånn questgiver. Og så er det liksom end game challenge der. Det er ganske vanskelig, det er sånn ascendant challenge der du skal... Du skal finne sånn stoff, så du bare drikker, og da i en halvtime da, så kan du se sånne skjulte ting i landskapet. Det er litt kult. Det er plutselig sånn plattform i luft der, en portal til et annet sted og sånne ting. Og inni de portalene så er det sånn her, jeg klarte ikke den greia alene, da måtte jeg ha med noen spillere for å klare den Ascend-challengen. Og så er det sånn Well of Eternity, som er en sånn escalation protocol type ting. Og så er det masse secrets der. Det er sånne katter her og der, og soldater og ting og tang. Katte. Det er sånne kattestatuer. altså, det er et kult, ganske kult sted da. Men det er jo et nytt område, basically. Så du kan jo... Det er jo i stilen til, det er jo en sånn Awoken-plass, så du får endelig se hvordan de hadde det på en måte før de dro til The Reef. Så det er veldig sånn der pent, sånn estetisk. Og så var det jo veldig kult når folk klarte raidet, for da kom det sånn notification til alle som spilte at noen har klart raidet, og det har endret på ting. Hun der Riven i det raidet vil jo egentlig dø, så nå har jeg tror liksom de har åpnet portaler, så at flere taken har sluppet inn i Dreaming City og sånn. Så hvis de klarer å gjøre det en Dreaming City til et sted som liksom, der er en narrativ som påvirker det som skjer på kartet, så er det kjempebra. Det er jo det som er litt kjedelig med Destiny, at alle områdene er jo helt statiske. Ja. Så du fikk liksom, etter de tok raidet, så hadde jo Petra en helt ny quest, som også ga deg powerful gear, med en litt sånn småvanskelig boss på slutten, som jeg tok i dag. Så det har gjort veldig riktig, og så har du Bounties er jo tilbake, og Bounties er jo kjempegøy å samle inn, og utføre, og cashe inn, og samle opp, og Glimmer har du plutselig bruk for igjen, og så er det ganske vanskelig. Og så vanskelig. Er det en ny game mode, så det er Gambit, som jeg personlig synes var sinnssykt kul. Den er veldig kul, bortsett fra det der jævla Ace of Spades-kravet at jeg skal drepe 5 invaders med pistol, for det har jeg prøvd i 2 timer uten å drepe en eneste en, fordi alle skal ta den questen der nå, så hver gang det kommer en invader så står det 24 stykk med Crimson klar. Ja, og så er det veldig ofte, vi kan jo forklare litt hva som skjer i Gambit. Gambit så er lagene er separert, det er 2 lag med 4 spillere, de er i en forskjellig dimensjon, men de er på samme område. Så skal du drepe fiender, samle motes, og cash in motes i en sånn maskin for å spåne en boss. Hver gang du putter motes i en maskin, så spåner du fiender hos motstanderen. Så da får de... Spåner sånne blokker da. Ja, da blir deres maskin blokkert, så må de drepe de fiendene for å få casha in sine motes. Og så av og til så åpner du en portal, og da kan en av spillerne på ditt lag hoppe i portalen, og da dukker du opp hos motspillerne, og da kan du løpe rundt og drepe de og sånn. Og da er det jo, men invaderne vil alltid være alene, det vil bare en spiller som kan gå over i portalen da. Så, men han har visse fordeler
han får lov til å se navnene på alle fiendespillerne, så han vet hvor de er, han er basically Warlock, og hvor mange emotes de har. Yeah. Så det som ofte skjer er at invaderen kommer, og han har gjerne med seg heavy ammo, kanskje han har sleeper stimulant, og de går inn og ut med veggene, så invaderen har en ganske stygg fordel da, men det må jo nesten til når man er en mot fire. Men jeg føler at det er ganske balansert samtidig, for du kan ikke bare mose fire spillere. Hvis du bare invader hele tiden, så vinner man som regel ikke heller, fordi da, nettopp, for da konsentrerer de andre seg om å cash in modes, og så dreper den sluttbossen. Mm. Ok, nå er det nok om Gambit. Nå skal Christian gjenfortelle det han fått med seg nå om Gambit. Jeg satt og sov mens dere snakket, så jeg husker ingenting. Jeg husker Petra. Jentenavn, da våkna det. Nei, men det er Destiny 2 har blitt det meste man har drømt om nå. Hvis du bare klarer å holde liv i det, altså at det skjer ting annet hver uke, bør det skje et eller annet. Det bør komme nye sånne Whisper Quests. Jeg tok jo den Whisper Sniperen i går kveld. Det var jo et fantastisk kult oppdrag for de som ikke har tatt det. Jeg vet ikke om du har tatt den enda, Mats. Nei, jeg har vært så sinnssykt opptatt, så jeg har egentlig ikke fått gjort så mye. Jeg spilte litt Call of Duty Blackout i går, siden den startet. Ja, det må du fortelle om. Jeg spilte noen timer. Ja, det var ganske kult. Jeg spilte Squad, så vi var fire stykker. Det er den nye Battle Royale-modusen i Call of Duty. Stemmer det. De har lyst til å være med på Battle Royale, så de har laget noe som heter Blackout. Hvor man er på PC, så er man i hvert fall 88 spillere. Fint å 88, det er Heil Hitler. Så er det et eller annet høyre ekstremt. Jeg vet ikke hvorfor akkurat 88. Og så vet jeg ikke hvor stort kart det er, men vi kan vel trygt si at det er mindre enn enn de største kartene i PUBG. Mm. Men det som er veldig bra med Blackout er at de har liksom gått Call of Duty i veien, så det er veldig sånn rask player movement, det er masse crazy våpen, du har rakettkastere, du har grapple hooks, du kan flyge helikopter, sånn små helikopter, du har lastebiler, så de har liksom klart å lage et Battle Royale som ikke prøver å kopiere PUBG, de prøver ikke å kopiere Fortnite, er sin greie, så jeg hadde det veldig artig, vi spilte det 3-4 timer. Jeg testet det en halvtid, jeg ble litt sånn sjøsyk, for det er sånn ekstrem bobbing på kamera, så det er sånn der... Ja, veldig aggressiv, veldig aggressiv headbob. Jeg ble vant til den ganske fort, men jeg mistenker at de burde adde noe slider, for den var litt hissig. Og så var det et par små opprikk, kartet var veldig kult, for det var så variert, men... det var helt åpenbart at de har lagd sånne områder, sånn den construction siten, Nuke Island, den vindfarmen, alle de områdene har de lagd, og lagd veldig mye kjærlighet og tanke i, og så er det noen områder, tomme områder mellom de interessante lokasjonene, som er sånn super bland, det er bare sånn åpen gresseng, liksom, ja, som ikke er noe. Ja, City og construction site er jo eksisterende Call of Duty-kart fra nettopp, tidligere. Nettopp, og de er kjempeinteressante lokasjoner, jævlig kul. Og så skal du forflytte deg fra den ene plassen til den andre, så er det plutselig 5 minutter over i sånn her supergenerisk gressheng, hvor du ikke ser noe liksom spesielt. Så det burde de fikse. Og så har armor litt for stor verdi, synes jeg. For hvis du har level 3 armor, så må du liksom tømme et magasin i en fyr, før du kan begynne å faktisk gjøre skade på han. Ja. Og det var litt sånn, førte til en del komiske situasjoner. Litt arkadeaktig, kanskje. Ja, litt sånn. Men flere har jo kritisert grafikken. Jeg synes det var litt sånn bland og kjedelig. Litt sånn der Xbox 360-aktig grafikk, synes jeg nesten. Nei. Ja, men det gikk jo veldig bra på konsolen da. Altså, det hadde jo bra performance. Så det har sikkert noe med det å gjøre. Ja. De har vel ikke gått helt... Det er ikke mye sånne filter og effekter og sånne ting på grafikken. Det er ganske plain. Ja. Ja, nei, jeg synes det så helt ok ut. Jeg likte bare at det var snappy og fint. Ja, kjapt da. Nei, men absolutt noe på gang der, kan jeg vel trygt si. Alright, Lars, du skal avslutte med å snakke om ditt anus, Hold On. Jeg skal bare si at jeg fortsatte å spille Hold On, det nevnte vi så vidt. Det mobilspillet fra rymkapselskaperen. Ja, så det ble bare en hit på hytteturen. Så hvis du har en Apple-mobil, så anbefaler jeg å laste ned Hold Down, hvor det måler å greve seg lenger og lenger ned i planeta. Til slutt så havner du i en sånn endeless svart hull, men du begynner med en
kule eller to, og så får du flere og flere, til slutt så kan du ha 90, som du sender ut på rad, som en stråle med kule, og de fjerner brikker på brettet, og de har et tall på seg, og de må bli truffet så mange ganger det står på tallet, og så blir det vanskeligere og vanskeligere, og så må du liksom trickshot det hele tiden. Det som å skyte på et altså, biljardbord. Lars, jeg har spilt det, jeg spiller masse, og jeg kan bare si at det går ikke an å beskrive det. Det du beskriver nå, det bare, alle som ikke har spilt det nå, det er bare faset ut med tallen og antall kule. Det hørtes ut som Arkanoid på Crack. Ja, opp ned. Arkanoid opp ned. Liksom. Ja, men det er litt det. Nei, men jeg tror det bare du som ikke skjønte det der, Jokato. Jeg skjønner det, jo. Det er jo det som er veldig... Men det er umulig å få Tetris til å høre spennende ut. Og så kommer det brikker ned. Og så må du rotere de, og så putter de i sånn slott uten at det blir hull. Det er umulig å selge inn de spillene. Tja, jeg vet ikke. Mener jeg da. Ja, takk for dine, dine verdifulle bidrag til Hold Down-anmeldelsen. Det er bra spill da. Jeg holder å si det da. Altså, er det, det er veldig interessant å si at noe er et bra spill. Jo, men ok, jeg kan komme med en nøytral third party. Jeg satt og så litt over skuldrene når folk spilte det. Jeg syntes det så morsomt ut. Jeg hadde lyst til å prøve det, men jeg har en Android-telefon. Så fuck me. You are fucked. Neida, det er vanskelig å beskrive det. Det jeg skal gi deg det, Jon Kato. Men, ja, det er jo det er sånn sitte på do-spill. Så det er årets store sitte på do-spill. Og hvis du liker å spille når du sitter på do, så bare sjekk ut Hold Down. Morsomt i hvert fall en uke. Ja. Nå er det musikk. Og vi spiller, og vi spiller, og nå skal det handle om enda mer spill. Vi skal nemlig snakke om, hvert år så er det jo en sånn såkalt spillhøst. Tradisjonelt sett så er jo høsten tida da alle har lansert sine storspill fordi de skal rekke julesalg og sånne ting. Den har blitt litt sånn redusert spillhøsten, fordi nå lanseres jo storspill gjennom hele året, og det er ikke så viktig å rekke julesalg når du primært driver med digitale produkter og sånne ting. Så det kan være lurt å ikke lansere spill om høsten, i hvert fall er det jeg ofte blir rådet til når jeg snakker med plattformholdere og sånn. Unngå oktober og november, er det mange som sier. Ja. Fordi det kommer fortsatt mange store spill om høsten, og vi skal gå gjennom måned for måned og velge oss våre favoritter. Så jeg har jo forberedt meg meget godt til dette. Her kommer... Er du bra, du flink? Her, det var det jeg ville ha litt skryt. Ja. Her kommer septembers storspill. Vi får et gjensyn med en gammel PC-spillklassiker, nemlig Star Control. Det kommer nemlig Star Control Origins rett rundt hjørnet. En japansk rollespill, strategispillskatt i Valkyria Chronicles 4. Flere japanofile spillere er jo stor fan av den serien. Litt emo-tåra skal felles i Life is Strange 2, Square Enix sin fortsettelse på ungdomsdramaet Life is Strange. Og så har vi jo FIFA 19, vi trenger vel ikke å si så mye om det, det er fotball. Og så til slutt Code Vein, også noen japanske greier der jeg bare fått med meg at noen mente at disse anime-damene hadde litt store pupper og litt lite klær, men det har de jo alle disse spillene, har de ikke det? Ja, det er faktisk racist å klage på at japanske figurer har store pupper. Det er sånn de er der nede. Reis til Japan, du vil se at det er sånn alle er. Gult hår, big boobs. Ja, helt sikkert, helt sikkert. Er det noe egentlig, jeg må si på den liste her, det er ingenting av det her jeg skal spille i det hele tatt. Så for meg så er jo september blir jo en måned til Destiny, basically. Ja, jeg er litt enig. Men det er det nye Star Control, er det, for det er det jeg likte med Star Control på Amiga. Det var jo to player å sitte og skyte på hverandre med noen sånne fighters. Ja, så jeg vet ikke hva spillet egentlig gikk ut på. Og jeg tviler på at det ligner på det jeg synes var gøy på Amiga. Back in the days. Tror du det? Er det noen som vet noe om det her? Star Control? Nei. Det foregår i 2086, står det her. Det er en action-adventure game med RPG-elementer. I singleplayer skal du explore galaxy and conduct diplomacy, bla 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 bla. Står det ingenting om at det blir sånn 2-player 2D, sånn som du tror at det skal bli, fordi det opplevde du en gang når du var ung. De lager jo ikke det sånn som det var.
Det blir jo noe nytt. Nei, nei, det er jo det jeg trodde at det kanskje ikke ble sånn. Men jeg tror jeg skal kanskje spille Life is Strange 2, fordi jeg elsker det der Captain Invisible and the Boy with the Drunk Father, som jeg aldri helt husker hva jeg heter for det. Men det likte jeg. Jeg tror det var det det het, sånn cirka. Ja, ja. Også en artig feature i det spillet er at det kommer med en story editor. Så du kan lage nye storylines og dialog for aliens, og så vil alienene lipsynke med any custom dialogue som spilleren skriver. Så det her åpner jo for vilt misbruk fra våre lyttere. Suck my mother effing whatnots, etc. Ja. Ja, det blir bra. Er det noe dere skal spille her, Mats, Christian? Lars skal teste Star Control. Jeg spilte FIFA en del tidligere, men jeg har ikke spilt siden FIFA 15, tror jeg, så det er tvil på det. Jeg skal kjøpe FIFA 19 og bruke 60 000 kroner på Ultimate Team. Ja, sarkasme, Mats, du har lest det skrivet der jeg sier ting vi må ha mer av. Sarkasme, da kan jeg krysse av den boksen i episode 226. Veldig bra. Vi går etter oktober, da. Her, nå begynner det å dirre ned i mancaven til Christian, for i oktober så kommer Forza Horizon 4, der du skal kjøre et eller annet nytt sted på jorda. Jeg har allerede glemt hva de visste frem på etter det, men det er sikkert fin grafikk. Det er vel i England, tror jeg. Assassin's Creed Odyssey skal også komme i oktober, det siste Assassin's Creed spiller på en stund, for da skal de noen gang ha et års tenkepause, så at de kan komme tilbake om 2 år med noe som er helt likt det som Assassin's Creed var før. Denne gangen skal vi til Grekenland. Vi skal på chartertur til Hellas og prøve å få boka billigst mulig hotell, der du kan planlegge dine leiemord. Super Mario Party tar en ny vending i år, de er nemlig sponset av Corona, så Mario og Jenny skal drikke seg full. Det er nå blitt et fullverdig drikkespill til Switch. Call of Duty Black Ops 4 dropper i år singleplayer-delen, som har ført til opprør blant noen, inkludert vår sjef Jostein Hakstad, som for en gang skyld ikke skal spille Call of Duty fordi det er bare multiplayer, mens jeg for en gang skyld skal spille det fordi det er bare multiplayer, for endelig blir det Battle Royale der. Starlink Battle for Atlas var jo en høydepunkt, kanskje ikke et høydepunkt på etere, det var en overraskelse på etere fordi det er en sånn crossover med Star Fox. Jeg har fått rapport fra en god venn av meg i Sverige som har spilt det nå nylig på Comic-Con i Stockholm, eller Göteborg, eller et eller annet sted i Sverige. Det var Comic-Con der i helga i hvert fall, og han sa at det var overraskende kult, så Starlink kan være verdt å holde øynene oppe for. The Missing kommer også. Jeg skrev den opp, men jeg gadd ikke å google spillet, så jeg regner med noen vet hva det er. Og så har du Red Dead Redemption 2, Cowboy og Indianer, og sikkert zombier i Ville Vesten. Jeg sitter på det her nå, og det blir zombier i Red Dead Redemption 2. Det var det nemlig i Red Dead Redemption 1. Det kom en Undead Nightmare expansion pakke der. Til slutt, Call of Cthulhu, basert på Chaosium, eller Chaosium, eller åsen i helvete du skal uttale det, det bedritende navnet til det rollespillselskapet. Rollespill basert på Howard Philip Lovecrafts sine romaner og noveller om galskap og rasisme, og masse rasisme. Han var jo en ufyselig rasist, egentlig, han håper Lovecraft. Ah, ja, ser du det? Jeg tror ikke han var sånn superrasist. Han hadde sånn vild fremmedfrykt. Altså, hvis han så en mørkhudet person på gata, så gikk han en annen vei. Altså, han var så redd. Jo, men gjorde ikke alle det da? Hæ? Gjorde ikke alle det? Nei, alle gjorde ikke det da. Altså, her var jo nordstaten, det var etter borgerkrigen og alt. Det var jo masse mørkhudet oppe i nordstaten da, som hadde blitt frigjort. Ja. Sier dem. Ja, okay. Oktober er litt mer fresht enn september, kan man vel trygt si. Ganske spennende, ja. Jeg likte beskrivelsen av Assassin's Creed Odyssey. Det hørtes ut som en sånn pakketur til Grekenland med slash han, Hitman. Med Chevy Chase. Hjelp, vi skal på ferie. Slash Assassin's Creed. Det blir bra, det vil jeg spille. Ja. Å, oh, The Missing, ja, nå kom jeg på det. Det er jo det nye spillet til han Sveri. Sveri er jo mann bak Deadly Premonition og en del andre kultspill, så det kan jo bli både himmel og helvete i samme spill. Hidetaka Suihiro. Yes. Ja. Det var veldig mange som, ok, Sveri da, men tilbake til Assassin's Creed. Det var veldig mange som likte forrige Assassin's Creed. Origins. Så, men det her Odyssey virker som en sånn ren cash-in, hvor de bruker samme engine. Null interessert. Og samme hestene. Det er samme hestene. Samme mursteinene. Ja, nei, jeg ser absolutt Call of Cthulhu, men Red Dead Redemption 2 blir jo kanskje årets store spill. Vi får se.
Nei, men sånn, det lente jeg også på. Jeg gleder meg til det. Jeg har så lyst til å spille det, men jeg har også lyst til å spille det på PC. Jeg blir sikker å kjøpe det på både PlayStation og PC. Ja, jeg har faktisk ikke det. Du spiller Red Dead Redemption 2. Det er nøyaktig det Rockstar vil at vi skal gjøre. Så jeg har egentlig ikke lyst til å gjøre det. Jeg kan vente på PC-versjonen, men jeg er mest gira på den lista er Starlink og Super Mario Party, faktisk, for jeg har sett på videoer av det med ungene, og de gleder seg skikkelig til å spille det. Det ser ut som beste Super Mario Party på mange år, så det gleder jeg til. Jeg har sett litt på The Call of Cthulhu-spillet. Det synes jeg ser ganske kult ut, så det er jeg ganske sikker på at jeg blir å kjøpe og spille. Men Christian, velger du Red Dead foran Forza? Nei, jeg vet ikke. Jeg som du kanskje vet, så kjører jeg mest Forza Motorsport. Ja, det er simulator-varianten, ikke sant? Men jeg har jo selvfølgelig kjøpt Forza Horizon både 1, 2 og 3 tidligere. Men jeg liker også Red Dead Redemption, så jeg gleder meg til to av den også. Men det blir nok begge deler, og kanskje noen av de andre også, hvis dere gir dem en god review. Når dere har testet det. Ja. Har du spilt Forza Horizon 1 med norsk tale? Det er bare norsk hele spillet. Det er virkelig en opplevelse. Hei, fin kjære du er! Hvor fikk du den fra? Høres ut som noe man burde se. Hva er en sånn periode der de skulle dubbe alle de der storspillene til norsk? Resistance Fall of Man ble jo dubba til norsk. Forza Horizon 1. Oh, det var jo en norsk versjon. Hva tid er det? Det var en eller annen lokalisator som fant ut at det ville nordmenn ha. Alle velger Red Dead, bortsett fra jeg, som fordi faren jobber på Scandinavian Star. Det var sånn alle barna vits. Alle kom hjem utenom far. Nei, men jeg kan ta Call of Cthulhu. For jeg er litt sånn på kant, eller litt sånn på gjæret når det gjelder å spille Red Dead på konsol. For det er sikkert 30 FPS og... Ja, knapt det, noen og 20. Spår at dere blir å kjøpe det alle mann. Jeg kan si følgende. Hvis det er 60 FPS på PS4 Pro, så kjøper jeg en PS4 Pro og spiller på det. Jeg tror kanskje det blir det på Xbox One X, men... Ja, jeg tror heller det. Ja. Fuck. Jeg kan ikke kjøpe det. Nei, nettopp. Du må. Du er fucked, Mats. Fucked. Alright, november. Vi går til november. Da starter vi med VR. PlayStation VR-opplevelsen. Deraciné. Den skjulte annonseringen fra årets E3, det er nemlig From Software, altså Dark Souls-folka sitt VR-eksperiment, kan bli en meget interessant VR-titel. Så har vi Spyro Reignited Trilogy, som ingen under 35 år er som alle under 35 år er kjempeinteressert i. Alle over 35 år, de driter jo en lang marsj i Spyro. Det morsomste med Spyro er jo at Axel Henny var stemmen til Spyro i det første Spyro-spillet på PlayStation. Fallout 76 kom. Det er vill konflikt rundt Fallout 76. Vi har jo for eksempel på quizen vår, så har vi et lag som heter Vault 5. De er store Fallout-fans. De kommer jo til og med på julequizen i full Vault-uniform, alle mann. Deres navn er nå Vault 5 er bedre enn 76. De har tatt standpunkt. Jeg har troa på 76. Jeg tror det kan bli en unik og spennende multiplayer-opplevelse. Pokémon Let's Go kommer også. Det skal liksom være en sånn hybrid av Pokémon Go og vanlige Pokémon-spill, hvis jeg har skjønt riktig. Kommer i to forskjellige utgaver. Battlefield V kommer. Der står jo V for Victory Day, eller 5, avhengig av om du tolker det som det latinske alfabetet, eller en forkortelse for Victory. Foregår blant annet i Norge, og det er norsk produsent som er på laget. Møtte han nå nylig på Gamescom i Tyskland. Han introduserte seg, bla bla, hyggelig nordmann, jobba 9 år i DICE, ga han kortet mitt og prøvde å få han som gjest i Lulbo. Jeg har kjørt et pip fra han. Her har han tydeligvis fått streng beskjed fra sine svenske sjefer at du skal fære inte på noen norsk podcast og tale om DICE. Darksiders 3 kommer også. Det er vel aldri ferdig med det barnslige tredje person actionspill om disse Horse Riders of the Apocalypse, eller hva det handler om.
Hitman 2 derimot kan jo bli spennende. Forrige Hitman var jo kjempeartig med disse månedlige oppdateringene og targets som endret seg og så videre. Underworld Ascendant, en åndelig oppfølger til Ultima Underworld-serien. Jeg har sett litt på det, for jeg har stått på stand rett at med Underworld Ascendant ser stemningsfullt ut. Kanskje ikke sånn, det er ikke helt triple A, men det kan fort bli en minneverdig rollespillopplevelse til slutt. Football Manager 2019 for alle som liker å ikke spille, men bare å flytte på tall og se på tall i bevegelse. Veldig bra. Jeg elsker når du ranter løs her. Veldig, veldig bra. Ja, jeg ser vår venn Jens Arthur liker det ikke, for han foreskriver 2000 milligram fukitol til meg for å redusere mengden bitterhet. Jeg er ikke så bitter i disse rantene. Nei, men jeg tror det var da du begynte å klagde på min beskrivelse av da, hold down, tror jeg. Kanskje det, kanskje. Fuck it all. Det er ikke fuck it all, det er fuck it all. Det der er Derasin VR-spillet. Derasin heter det. Hvorfor hadde du ikke med VR til hytta? Da kunne jeg jo endelig fått prøvd det her greia. Ja, ja, PlayStation VR og sånt. Der ser du. Fuck Fallout 76, jeg kommer riktig å spille det. Jeg vet ikke hva det er engang, men det hørtes kjedelig ut. Det er sånn Survivor, sånn Survivor. Ja og nei, det er et nytt Fallout-spill, men det er online only. Mm. Med survival-elementer. Så alle andre du møter alle skal vel være spillere. Yes. Ja. Så, jeg går for Fallout 76. Jeg tror det kan gjøre noe, være en vitamininsprøytning for survival-sjangeren, egentlig. Ja. Nei, jeg har ikke lyst til å avskrive Fallout 76, men jeg venter i spenning på hvordan de har tenkt å håndtere griefing og PvP og sånne ting. Det er ganske vanskelig, utfordrende i sånne spill. Battlefield 5, absolutt, det tror jeg kommer til å kjøpe, fordi jeg kjøpte alle Battlefield-spillene. Ikke interessert i det helt tatt. Battlefield 4 spilte en halvtime, sikkert. Ble drept jo, fra sånne her 100 meter av noen sniper. Du spiller på konsol, Lars. du er ikke på hjemmeplattformen til Battlefield. Nei. Kanskje jeg må det. Få det til... Jeg blir ikke å få det til PC heller. Who am I kidding? Jeg er faktisk litt interessert i Hitman 2. Det er en nysgjerrig på hvordan det blir, for jeg likte veldig godt den forrige. Og... Episodebaserte saken. Ja, noen av det kom sånn det kom sånn pre-order greier i sammen med Game Pass når du kunne teste den gamle versjonen igjen, tror jeg. Mm. Ja, veldig. De klarte jo å rive seg løs fra Square Enix, jo, de som hadde Hitman originalt, så det er jo bra for serien sikkert, at de får lov til å ha litt mer kontroll over serien sin. Christian, det er jo gamle The Silence-folk, er det ikke det, som lagde IO Interactive, hvis jeg husker rett? Sånn dansk demo-aktig gruppe. Ja, og det er vel folk i DICE også, flere i DICE som er senere i dag til og med. Ja. Yep. Ja, jeg har en teori om at de har kalt Pokémon Let's Go. Altså, de har basically dyttet en liten Let's inn der. Jeg har en teori om hvorfor de har gjort det. Okay. Subredditen til Pokémon Go. Du kan jo ta bort Let's og dytte de sammen og se hva det stavet. Pokémon Go. Oh. Det blir Pokémon Go når du skal gå på subredditen til Pokémon Go. Så min teori er at de har kalt det Pokémon Let's Go bare for å unngå det. Ja, men det er ikke Pokémon Go da. Det er et nytt spill. Det er et eget spill. Jeg tror, ja. Jeg tror det er noe som blander inn crossover. Jeg vet ikke. Jeg går for Fallout. Jeg vil ha to knapper. Jeg lovte å ha to knapper. Kan jeg få lov til å ha... Ja, jeg har så mye knapper du vil, Mats. Det er du som må betale. Med den gamer-kroppen din, så må det en del knapper til for å knepe. jeg synes det er kult at Fallout 76 prøver seg på noe nytt. Jeg liker sånne ting. Så vi kjører på med det, og Battlefield 5. Størst sjanse for at jeg spiller Spyro Reignited her. Nei, er du interessert i det? Husk Spyro på PlayStation 1, det var jo så kjedelig. Herregud. Ja, det var ganske kjedelig. Ja. Det var som et norsk barnespill. Jeg finner ikke noe bedre. Jeg kjenner mange som elsker Spyro, men alle de er minimum 10 år yngre enn meg. Altså, det er sånne som var kids. Og så var liksom Spyro et av de første plattformspillene de spilte. Altså, det magiske Spyro.
Nei, jeg var ikke interessert i noe. Jeg sa for seg forresten feil. IO Interactive kom fra Cryonics-gruppa, mens DICE var selvfølgelig fra Silence. Gutt. Ikke at noen andre enn Christian. Ta det i der demo-podcasten. Vi har en måned igjen, det er desember. En meget kjapp måned, fordi her skal det visst nok bare komme 3 spill. Det er ikke 100% bekreftet alt enda, fordi vi er så langt frem i tid at ting begynner å bli usikkert. Men de sier at Just Cause 4 skal komme da, fra Avalanche og Square Enix. Jeg er ikke sikker på hvor involvert Avalanche egentlig er i serien lenger, for de har jo Rage 2 og en del andre ting som de holder på med, men det skal i hvert fall komme, visst nok. Super Smash Bros. Ultimate driver jo Nintendo og pusher meget hardt på nå hele tiden. Det blir det ultimate Super Smash, som kanskje det ligger opp til å være i navnet, den store Switch-titelen til jul. Og så skal det komme Mega Man 11. Mega Man 11, altså, det har også fått litt negativ buss på nettet på grunn av noen hoppegreier eller noe. Det var noe med en dør eller noe sånt som ikke funket, sånn som man forventet i Mega Man-spill. Jeg vet ikke. Jeg overlater til Christian å analysere dette. Han er vår ekspert på Mega Man. Det skal jeg gjøre til neste gang. Ja. jeg har aldri spilt Mega Man. Eller, nå lyger jeg. Jeg lastet ned den der packen som du kunne få med Game Pass, bare for å se hvordan de så ut opp gjennom tida. Det er det eneste jeg testet. Så jeg testet de i en halvtimes tid, alle de foregående spillere som var i den packen. Spennende. Det satte spor. Ja, visst. Det er bra spill. Bra spill. Jeg er litt skeptisk til Mega Man 11. Jeg synes grafikken så litt rar ut hvis det stemmer det skjermbildet. Altså. Men for meg så er det bare, det er bare 3 spill her. Jeg vet at ungene kommer til å elske Super Smash Bros, så da blir det det. Jeg kan spille det litt med de. Jeg er ikke noen stor fan av Super Smash Bros selv, men når man spiller med barn, så blir det litt sånn andre kriterier man har. Prøvde det der Just Cause 3, så fool me once, shame on you, og så videre. Jeg blir ikke å vende tilbake til noe Just Cause her. Du er ferdig med Rico og... Ja, faen, den der loadetiden på PlayStation-utgaven. Holy shit, balls. Du har sett en SSD i PC-en din, så vil du se at hvert Destiny-brett laster på 3 sekunder, Lars, i stedet for 45 sekunder. Nekter jeg, tror. You, sir, are fake news. Ja. Det vi også må tenke på her er jo, dette er jo de titlene vi vet om. Plutselig så kommer det jo et sånt der ukjent, awesome spill, for ja, da, det er i hvert fall det som skjer på PC. Jeg vil bare, bare så vi har ryggen vår dekt. Denne lista er basert på release-listen på gamer.no og Eurogamer. Jeg har stjålet alt derifra, så hvis det er noe feil, så tar vi ring til Torsteinar Tangedal i gamer.no, eller han Rupert, sjefen for Eurogamer. Det er ikke vår feil hvis det er noe feil. Men det er det jeg elsker med spillbransjen, er at plutselig så kommer det bare noe ut som ingen så kommer, liksom. Som liksom mega hit. Det er helt konge. Det er viktig å tenke på de også. Viktig å følge med. Vi skal ikke bare snakke om disse spillene i høst. Vi snakker om alt som dukker opp som vi synes er interessant. Det vil si for eksempel Spider-Man. Det driter vi en lag med. Har vi snakket om Spider-Man i Lulbo enda? Nei. Det er totalt uinteressant for oss, tydeligvis. Ja, hvis det var han Ståle fikk ikke lov å være med i dag. Han har spilt. Han har for dårlig lydoppsett, så han er i karantene. For han er jo det et av årets, hans favoritt singleplayerspill, men dessverre får vi ikke høre om det. Jeg har sett masse sånne giffer og greier på Reddit, så det ser jo ganske kult ut å flyge rundt i byen og sånt, men... Jeg orker ikke å... Jeg er helt av det singleplayer-greia nå. Det er nesten ingen singleplayerspill som jeg orker å engasjere meg i, og da orker jeg ikke bruke... Spiller jeg bare på PC også, så det å bruke 600 på et PS4-spill bare for å teste det en time eller to... Fordi jeg vet at jeg kommer til å falle av etter et par timer. Det orker jeg ikke. Sorry, ass. Trenger ikke si sorry. Det er skikkelig provoserende som folk sier sorry. Du er ikke sorry. Sorry, jeg skal ikke si det. Sorry. Sorry. Skikkelig lei meg for at jeg sa det. Beklager. Beklager du også. Musikk. Som vanlig så anbefaler vi gode ting i Lolbua. Vi vil gjerne at du skal ha et bedre liv, et mer innholdsrikt liv, et lykkeligere liv. Vi vil gi deg flere solskinsdager enn regndager, hvis du liker solskinsdager da. Vi gamere liker ofte regndager, så da vil vi eventuelt gi deg flere regndager enn solskinsdager.
Nå har jeg pratet nok. Vi kommer til ukas anbefaling. Hva vil du anbefale i dag, Lars Rikard Olsen? En av de bedre anbefalingene jeg hadde i år, sånn kavat PSNB, bare basert på en episode. Fordi i dag dukket det opp at Norm Macdonald has a show er klar på Netflix. IAO. Og jeg er jo verdens største fan av Norm Macdonald. Morsom, morsom komiker, kjent fra Saturday Night Live. Jeg har anbefalt biografien hans, som han leser selv, hvor han bare dikte opp masse drit. Kjempegøy. Norm Macdonalds første gjest er David Spade. Veldig rart talkshow han har der. Det er ulikt alt mulig annet. Det er ikke noe publikum. Det er liksom hvis folk som lager showet synes det er artig, så begynner de å applaudere kanskje, eller le litt i hvert fall. Og så sitter de og gjør narre av hverandre, og litt sånn Jon Cato-bitter stemning over det hele. Så jeg tror du blir jo like det her. Artig at du sier det, for jeg prøvde også å se på det i dag, da, men da jeg har ingen forhold til han der, David Spade, eller hva han heter. Så jeg gikk rett på episode 6, der Chevy Chase var med, men han er jo bitterere enn meg. Så det ble jo bare, det ble så mye bitterhet at jeg måtte gi opp etter 10 minutter. Oi. Nei, men det er han, Norm Macdonald, og David Spade, og Adam Sandler, og liksom alle der. Nei, men det, nå snakker jeg om, de er en sånn vennegjeng, så han tar bare med vennene sine ofte i de der greiene. Men jeg synes det var veldig gøy, morsom anekdoter. Masse bra i David Spade-historie, faktisk. David Spade er en veldig dyktig historieforteller, og det er veldig mye han har forteller om damer og all slags greier. Så artig. Damer og all slags greier, det høres veldig kvinnenedsettende ut. Han er skikkelig player. Han har gått og vanket på Playboy Mansion i 20 år, og har vel vært borte i det meste av de hotte damene som florert i Hollywood. David Spade kjenner i studio. Absolutt. YouTube inviterte han, Norm Macdonald, de skulle ha noe som het Big Live Comedy Show, hvor de satte ut i en sånn sofa, så inviterte de Norm Macdonald med på det. Og det er helt magisk. Det kan du finne på YouTube hvis du søker på Norm Macdonald YouTube Live eller noe sånt. 25 minutter med han Norm Macdonald som moser noen sånne noobs, så ikke vet hva som skjer. Men det var jo snakk om at her showet, en ny Netflix-show, måtte kanselleres, fordi han hadde et intervju med Hollywood Reporter, eller et eller annet sånt, i forrige uke, hvor han bare støtte Louis C.K., og støtte alle de her MeToo-karene. Veldig politisk korrekt. Åh, han er så fin. Så han fikk ikke lov å være gjest, han skulle lansere showet på Jimmy Fallon i forrige uke, og det skjedde ikke. Samme dag han skulle være med, så ble han kansellert som gjest. Så, han er ikke for alle, det er han ikke. Nei, han kjører sin egen greie. Ja. Så det er min anbefaling. Has a show, IAIO, på Netflix, altså Lars sin anbefaling denne uka. Heter ikke IAIO, det er noe kalt. Ikke søk på det. IAIO. Søk på det. Ok, søk på det. Jeg skal anbefale, skal jeg spørre deg. Nå må jeg være helt ærlig. Ok? Lars, hvor ofte skifter du på senga di? Jeg skiftet nå fordi jeg ga bort senga mi. Og jeg vet at du hadde gjest. Hvor lang tid var det før denne gangen når du hadde gjest da? Nei, det går alt for lenge. Skal jeg innrømme det. Det er fullt av urin, bæsj, det er liksom ebola. Har du skiftet siden jul? Er det her første gang siden jul? Ja, selvfølgelig. Mats, hvor ofte skifter du? Skifter du hver gang du har vært på plattform? Skifter du på senga da? Jeg har en strikt 2 ukers policy, faktisk. Ja, okay. Det er så lenge jeg ligger i sengetøyen jeg er på jobb. Og når jeg er hjemme etter 2 uker, så er det ikke fresh, så da bytter jeg. Ja. Samme her, 2 uker på dagen. Maks 2 uker. Hva er det slags nazi-regime på? Det er så deilig, med ferskt sengetøy. Jeg har slurvet mye med det, men nå har jeg 3 unger da. Så det å skifte på sengen for meg, det er å skifte på 4 senger. 4 senger må jeg skifte dynetrekk og putetrekk og laken på da, hvis jeg skal skifte. Nå har den eldste sønnen min begynt å skifte selv, så nå er det egentlig bare 3 senger. Men den ene er en sånn køyeseng, så det er et helvete å skifte opp i andre etasjen på den køyesenga. Men, mye gode unnskyldninger. Ja, mye unnskyldninger. Det blir fort litt sånn der latskap når man har unger. Men nå har jeg begynt, når jeg prøver å skifte faktisk hver uke, fordi det finnes jo ikke, det er noen av de deiligste følelsene i verden.
er jo faktisk å legge seg i å legge seg nydusja i helt rent sengetøy. Oh, yes. Det er jo noe av det deiligste som finnes. Det er så sykt behagelig. Ja, og det tar deg det tar deg 4 minutter å skifte på senga di. Så det er 4 minutter som gir deg en meget god pleasure den natta, den første natta i nytt sengetøy, når du legger deg, leser litt bok, kjenner deg krispe, helt rene, fine sengetøy mot kroppen din. Ok, nå skal jeg blow your mind. Kan man bytte hver dag? Ja, det er jo hell. Ja, da går maskinen hele tiden. Det ja, du bruker mye strøm og vask og sånne ting. Det er jo en logistikk der også, ikke sant? Mm. Så hver uke, jeg anbefaler å skifte på senga oftere. Det er det jeg skal. Det er min anbefaling denne uka. Ja, ok. Kristian, det står sånn blank space der. Ja, det er en grunn til at jeg ikke ville skrive noe inn der, for dette her er egentlig kanskje jeg biter av hånda som forer meg her, men jeg gikk av gårde og kjøpte en sånn Philips Series 1000 nesehårstrimmer, og jeg føler ikke han lever opp til hypen. Åh, shit. Så, jeg har klart ikke å beseire nesehårene. Men vi må fortelle, hvorfor kjøpte du den tingen der? Den ble anbefalt i episode 223, 224, noe rundt der. Av hvem? Av JC. Ja vel. Jon Kato. Og jeg hadde kompiser som også sa at ja, den må du kjøpe, det er den beste. Og så har jeg testet den litt, og det er noen hår som er så gjenstridige som jeg ikke klarer å ta med den, og det problemet er at jeg kastet jo den andre jeg hadde på før jeg hadde testet den nye. Du var så sikker. Så nå angrer jeg bittert. Men hvis den andre var kjempebra, hvorfor kjøpte du den ny da? Nei, han var ok. Hmm. Så, men jeg skal min oppgave nå er å finne en som er bedre. Ja, det må du prøve. Altså, du må bruke litt makt, men her, man må dytte den opp inn. Det skal gjøre litt ondt. Ja. Jeg ser ut som Arnold Schwarzenegger i den denne filmen når han var på Mars, etter å trekke ut Total Recall. Total Recall, og trekke ut den denne sonden i planeten. Men allikevel så funker det ikke. Så jeg må Ok, da har du noe svid i det resten. Det er meget mulig at den reagerer på din stritt ginger hår, altså. Det kan være det litt, men ginger resist. Jeg skal ta det oppdraget og prøve å finne en som er bedre. Ja, det må du gjøre. Vi har fått god feedback fra andre på den, ja. Som er fornøyd med den. Jeg har den selv, Jon Kato. Jeg har hatt den et år siden. Den er helt konge. Ja. Men hvis jeg skal anbefale noe, jeg kan bare sånn rast kjøp dundersalt og dundermix og spis en av hver samtidig. Oi, det er fordi du har unger, er det sånn? Nei. En toåring spiser ikke det, men det er bare prøv det, både den salte og den sure samtidig. Dundersalt og dundermix samtidig? Ja. Men er det de der små plastbagerne, eller hva er... Nei, det er jo en liten pose. Ok. Det er det med det der grønne troll på utsiden av dundersaltposen. Ja, den kjenner jeg til. Ja, og så er det en pose som heter Dundermix med sånn gule, oransje og grønne. Åh, ja, de er litt sånn ure og søte. Så tar du en av hver type, og så putter du i munnen samtidig. De kanskje alle er sur, de Dundermix. Ja, alle er mer eller mindre like i smak. Så det blir sur pluss salt. Ja. Men fortell opplevelsen, hvordan du beskriver det. Det er en orgasm i munnen. Oi. Det er jo sånn som å få sæd i øl. Ok, jeg har noe. Hva hvis du nydusjer nytt på senga, og så tar du en dundersalt og en dundermix, og så legger du deg i senga? Mens du ser på Norm MacDonald og har en nesetrimmer, en perfekt nesetrimmer oppi nesa. Da snakker vi. Utopi, men vi må alle strekke oss til nå det er på et eller annet tidspunkt. Hvordan er potensialet å blande det her med vodka? Vil du få noe bra shots? Våres go-to-greie på hytta er jo tyrker shots. Ja, i gamle dager så knuste vi tyrker drops og lagte egen shot med hjemme. Ja, det er det vi gjør. Ja, så jeg kanskje skal prøve det med dundersalt. Det hadde vært artig eksperimentet. Vi får ta en... Ruffelbua-tur til Sverige og handler masse godteri, og så lager forskjellige shots av forskjellige godteri.
Det høres ut som noe vi kan teste på Tiltcast, en spillpodcastfestival der vi skal opptre 31. oktober. Det må vi for øvrig begynne å nevne i hver episode nå. Fordi 31. oktober så skal vi, Red Crew, Spillmatic, Saft og Svele og en eller annen, hva det heter, Level Up, en podcast. Ja, med en sånn skalla dude og en som heter Carl og noe sånt. Alle vi fem podcastene, vi skal opptre på Torgata Bar. Det er rett ved Tilt i Oslo sentrum. Vi har plass til sånn cirka 130 publikum der. Det blir first come, first served. Så hvis du vil ha med deg Lolbua og fire andre sånne helt OK spillpodcaster på en og samme kveld, så bør du komme deg til Oslo 31. oktober. Har jeg glemt det da? Nei, men det blir jo lovet... det er så fullt der. Hæ? Ja. Du har lovet at du skal vise penis der, stemmer det? nei. Jeg skal vise vagina, jeg skifter kjønn. Jeg skal vise vagina. Hvis du tar og dytter penis mellom lårene, og så har beina helt inntil hverandre, tør du gjøre det da? Would you fuck me? would you fuck me? Would you fuck me? Det høres ut som en plan. Jeg lover her og nå at du får se Lars med penis dyttet mellom lårene på Tilt. Da står med ryggen til. Oktober. Christian, du kommer for å ta bilder. Mats, du skal på plattform og jobbe. Dessverre. Vi satser på at alt blir kanselert av helikopter, så flyger jeg til Oslo på slagskvelden. Ja. Da skal man holde av et seter i dag. Hva skjer hvis det blir bombetrusser på plattformen? Da flyr du ikke ut. Ja, og om... Just saying. Ok, Mats må få lov å anbefale den da, før vi spoler helt. Jeg hadde min siste. Det er en podcast-anbefaling. Det er en podcast-greie som heter Last Podcast on the Left. Det er noen amerikanere som snakker om massemordere og kulte og sånne syke ting. De har veldig mange sånne... Vi har anbefalt Black Metal-serien der med, så stemmer, norsk Black Metal og sånt. Vi har snakket om podcasten før. De er veldig kule, veldig bra folk. Og veldig ofte så har de noen emner som strekker seg over flere episoder, for det er for omfattende. Og en av de er en spesial som bare heter Aum Shinrikyo, som er navnet på en japansk dommedagskult, som folk kanskje husker fra 90-tallet, for de hadde et sånn nervegassangrep på T-banen i Japan. Saringass, ja, det var rimelig vilde tilstander. Men den kulten der er helt sinnssyk, for de går tilbake langt på, jeg tror det er sent 70-tallet eller tidlig 80-tall, med han hovedfyren i kulten da. Og så tar de for seg, jeg tror det er 3 eller 4 episoder, de går veldig grundig til verks, de starter helt med begynnelsen hans, hva var greia med han, hvorfor ble det sånn, og hva de gjorde opp når det er opp mot de store angrepene da. Men det er veldig sånn grundig, og så mye vitsing da. Det er liksom, det er ikke dønn seriøst liksom. Det er de tuller og snakker om mye og lite. Men ja, hvis du mangler en podcast å høre på, så kan du sjekke ut den. De har også en veldig bra Jonestown spesial som er på sånn 5 episoder, som er helt vilde. Det her er sterkt déjà vu nå, for jeg tok en kjapp søk i dokumentet her i 203, så snakket Lars om akkurat det her. Om Aum Shinrikyo? Ja, om Last Podcast on the Left og Jonestown og... Ja, ok. Ja, men vi kan si Aum Shinrikyo. Men er det altså en dobbel anbefaling? Jo, men altså, dette var bare sånn generelt om podcasten, men jeg tror ikke vi har snakket om Aum Shinrikyo. Nei, da var det om norsk black metal, tror jeg, som var tema. Yep. Nei, men bra podcast. Ja, veldig, veldig bra anbefaling. Jeg likte dem. Av og til så sklir de litt ut og begynner å skråle og herje litt veldig. Jo, du må tåle litt sånn hyenelatter og sånn. Ja. Men, det som er litt spesielt, jeg ble liksom, etter å ha hørt de episoderne, så fikk jeg lyst til å finne ut mer om Aum Shinrikyo-kulten generelt. Men det er veldig, det er ikke så langt så mye dokumentarer og sånn, så jeg tror jeg må kjøpe en bok eller noe og lese litt. De anbefaler 2 bøker i podcasten da, så jeg tror jeg skal kjøpe en av de og sjekke ut. For det er ganske fascinerende. Sweet, sweet, sweet. Kanskje jeg kan lære noe? Ja. Du får ikke lov å lære for mye når du går på dynamisk sportsskyting. Jeg er helt enig. Komboen der. Vi skal gå videre i sendingen. Vi har bare lytterspalten igjen, men før det så kan vi jo høre litt musikk. Noen søte toner.
Da vi tilbake til podcastens høydepunkt. Det når våre lyttere får komme til ordet. Vi har mange intelligente lyttere som kommer med mange intelligente innspill. Vi har jo også en chat gående der en kar sier at kona hans får spade av stemmen til stemmen min. Det er jo... hvis du sender meg vips med 200 spenn, så kan jeg lese inn et par aktuelle rapportnoveller på kassett til deg, så du kan spille til kona di under akten. Jeg tenkte det var litt sånn seksuelt. Hun blir litt tent på det, og så klarer hun ikke å takle det. Så, ja, det er noe der. Og for å få spada hva hun vil, kona di. Det er de kone, ikke mi. Så det er du som må leve med det der. Lytterspalte. Yes, skal vi se. Jeg tar grep om lytterspalten. Han Kristoffer Ghetto Boys Hansen Leistad er første mann ut her. Og han sier han gleder seg veldig til å spille Tomb Raider, fordi vi snakker jo selvfølgelig om de store spillene i høsten, enten de som har kommet og de som kommer. Og samtidig som han drev og skrev til oss om Tomb Raider, så forteller han at kjæringa roper høyt om Pokémon i bakgrunnen. Så det skjer veldig sånn stereotypisk indeling. Kvinnen vil ha sånn der hva det heter? Sånn der casual greier. Mens mann vil drepe og ha store pupper. Jeg tror det er noen greier der. Det er en kombo der. Det er ikke så store pupper lenger, Lars. Har du ikke? Kona til Kristoffer? Ok, mer enn jeg vet. Nikolai sier han ser frem til Half-Life 3 i år. Sikre rykter sier at det kommer til Switch 5 minutter etter neste Nintendo Direct. Jeg har liksom glemt. Jeg tror folk har kommet over det, Half-Life 3. Ja, jeg tror faktisk jeg. Det er sånn, vi er forbi det. Det er ferdig. Ja, det er litt trist. Dennis Brkovic sier Spider-Man overrasker med å være så bra som han ikke helt våget å håpe det skulle være. Manhattan er gjenskapt på en overbevisende måte, og veggkryperen og hans akrobatikk er virkelig imponerende formidlet. Et helt annet spill enn Zelda Breath of the Wild, men begge er velfungerende og har åpen verden opplevelse. Ja vel, det vet vi ingenting om. Ellers gleder familien seg til Super Mario Party og Smash Bros. Ultimate. Da kan du få ta noen karer her, Mats. Hans GM sier at Red Dead Redemption 2 og Spider-Man, som han ikke har rukket å teste enda, er hans spill. Og en ting til, fuck late spillstudier som bare lager remakes av gamle spill. Slutt med det. Takk for meg. Ja vel, men vi liker jo litt ok, remakes. Tenker han kanskje på Spyro da, jeg vet ikke. Det er jo ikke de spillstudiene sitter, å, nå skal jeg lage ønsker. Nei, det er jo eksterne spillstudier, altså andre spillstudier som spesialiserer seg på sånn ofte, så ja. De tar jo bare jobben, de er jo bare glad at de får lage et spill, og de får sette folk i arbeid, liksom. Ja, det er bare god arbeiderpartipolitikk. Alle spillfolk i arbeid. Da må det remakes og til. Even André Årseth, Red Dead 2 og Fallout 76 kommer i november, så det holder med de to for min del. Har alt for mange gamle spill og multiplayer-spill å bruke tid på ellers. Word, kjenner meg igjen. Ja. Yes. Ja. Sander Stein bare roper ut Super Mario Party med utropstegn. Det er liksom, det er greia hans. Han er klar. Ja. Jeg skjønner ikke det, men... Ja, vær så god. Nei, jeg synes Nintendo, nå er jo ikke noe Nintendo Norge her, det er jo Bergsala, og de styres jo fra Sverige, så de får ikke lov å lage noen egne norske reklamer. Men hadde de hatt litt budsjett i Norge, så burde de jo ha en sånn fyr i Mario-drakt som kommer inn på forskjellige steder, og så bare spør, er det her det er Mario Party? Er det her det er Mario Party? Sånn viral. De kunne leie 1000 stykk til å gå rundt i alle norske byer og gå inn i sånne steder og bare spørre, er det her det er Mario Party? Det... Ja. Men er Mario Party så liksom populært? Det er ikke sånn, de presser jo det veldig hardt, det spillet. Og pluss Smash Bros, kanskje enda mer Smash Bros, for der bruker de Smash Bros er mye større, men Mario Party er bra, sånn her. Du savner jo sånne multiplayer-spill på samme maskin. Det er jo det, akkurat det der, 4 stykk på en Switch som kan sitte og drikke øl og spille små minispill sammen. Det er veldig random. Det er ikke så mye, det er mye fjås i Mario Party-spillene. Du kan liksom være dritflink og så tape på slutten fordi at du triller litt feil på en terning. Men jeg har hatt mange gode forspill med Mario Party. Ja. Øystein Reinertsen, han gleder seg til Valkyria 4. Ellers så er det ikke så mye som lokker. Klarer ikke skru på entusiasmen for Red Dead 2.
Øystein Reinertsen, kan vi hjelpe deg med noe her? Det er, er det bare ett spill du er glad deg til? På en skala fra 1 til 10, Øystein, hvor glad er du i hester? Hvis det er over 6, så burde du være glad og klar. For dere ikke pratet vel om det her i den episoden før hytta, ja, om de GameStop-ansatte som sovna av den Red Dead-presentasjonen? Ja, stemmer det. Stemmer det. Ja. Ja, jo da. Så det er kanskje det er et veldig kjedelig spill. Men tror dere det? Men hvor excited skal vi egentlig være for Red Dead 2? Vi har ikke sett noe som liksom tyder på at det her blir verdens beste spill eller noe sånn helt store greier. Det blir bare mer track recorden til Rockstar, at de leverer, ja, som oftest megasolide singleplayer-spill med, ja, kule multiplayer-deler. Så det er vel bare det at folk er litt hypet for, vil jeg tro. Men det er ganske lenge siden de lagde GTA 5. Det har skjedd ting. Ja, og husk nå også på at GTA 5-inntektene, der er jo 90% av GTA 5-inntektene kommer vel fra online-del, og 10% fra selve salget av spillet. Så det er en legitim frykt hos meg, er jo hvordan det har påvirket utviklingen av Red Dead. Altså, har de... Er det egentlig et online-spill som de pusher som et singleplayer-spill, eller ja, vi får se. Jeg tror det er en legitim bekymring. Karsten Solheim blir nok Football Manager 2019 og Red Dead 2, som blir å ta tiden min fremover. Jonas Baukop Olsen sier at Forsaken DLC til Destiny 2, akkurat det han håpet det skulle bli. Så det er tydeligvis det han blir å bruke høsten på. Det er også helt innenfor. Ja. Det er det jeg gleder meg. Når vi er ferdig, skal jeg hoppe rett inn i Destiny 2. Jeg har noe. Men du, mens vi holder på med den lesergreien, får du en sånn her handcannon? Du gjør en av de nye greiene? Exotic? Nei, bare en vanlig. For jeg spilte en runde Crucible før 7 for å gjøre sånne deilige greier. Og alle på fiendelaget hadde en sånn handcannon som jeg aldri har sett før. Men han blæste meg så sykt. Så lurer på det. Hva er det helt? Det var sånn navnet på en personaktig sånn. Noe på L. Jeg skal... Lucinda, Lucifer. Det var ikke Rat King. Nei. Det var en noe på L. Altså et navn. Lars Henken. Lars. Du får gjøre litt research. Jeg har ikke hørt noe om det i hvert fall. Nei. Mattis Wang er sist ut. Forza Horizon 4 for sure, forutsatt at Christian kjøper inn 3X og inviterer 11.11. til Man Cave Racing og beer. Det er på tide, Christian. Ja, det er på tide. 11.11. Hva som skjer da? Nei, det er 11.11. Vi hadde en fest 11.11. i 2004 eller 2005, og så etter det så har vi kalt crewet vårt i Forza og altså sånne ting for 11.11. Ah. Så det er bare det. Så det er liksom de gutter, dette er de gutter som har stående racing-sko og sånt de huller på i mancaven min. Så at de er veldig... Ja, de har egne kjøresko og handsker. What? Noen har handsker til og med. What? Så de er slugne. Hva innebærer det at en sko blir en racing-sko? Det er sånne kjøresko, type Puma og sånne ting som du ser Petter Solberg og sånt kjører med. Så han ene kompisen min, han gikk til sånn en sportsforretning som selger racing-utstyr og sånt, og sier han skal ha noen kjøresko, og de bare, ja, kjører du rally, kjører du go-kart, hva er det du kjører? Nei, han kjører bilspill. Ja, konge. Fantastisk. Ja, så det er gutta seriøst. Har en idé til kjøresko. Du gjør som en damesko og har en sånn høy hæl, men i stedet for at du har en høy hæl, så flytter du hælen fram på tå, sånn at du får en høy tå, sånn at det blir lettere å tråkke gasspedalen i bunnen. For de som er litt kortere, eller? Nei, ikke. Sånn at du slipper å bøye foten så mye. Du bare tar foten borti, så er den helt i bånd. Ja, kanskje det. Binær pedal, sånn av eller på. Du sparer anklene, rett og slett. Ja, det noterer jeg ned. Men de kjøreskoene dine, de er vel veldig sånn, du skal ha mye følelse i foten, er det det? De er, ja, det er liksom veldig myk såle, ikke sant? Sånn at du er veldig i kontakt med pedalen. Det er ikke sånne traktorsko med 4 centimeter. Det er ikke buffalo-sko, hvis du husker de. Ja. Jeg gleder meg til det. Ja, vi får ta det til etterretning at han ønsker å komme hit og spille. Men jeg ser at han skriver at jeg må kjøpe 3 eksemplar. Jeg har faktisk lært noe nytt i det siste, det er at du kan sette en Xbox som home Xbox, og så kan du dele spillet med en annen. Familien, ja. Yes, så vet jeg, jeg har kjøpt ett for mye spill i mange år. Ja. Merker jeg, men det supporter gameindustrien.
Veldig. Ja. Veldig. Alright. Alright, da blir det fest hos Christian 11.11. Alle lyttere som vil være med, bare send en mail til christian@online.no. Så, nei da. Før det er det fest på Tilt 31. Oh yes, fest på Tilt 31. oktober. Vi håper det kommer. Hvis du søker på Tiltkast på Facebook, heter vel den nettsiden til han Zuckerberg, der ligger det en event. Søk på Tiltkast der, så kan du melde at du kanskje skal komme, eller at du skal komme, eller at du ikke skal komme, hvis det er helt uaktuelt, hvis du ikke har lyst til å gå ut av huset ditt. Det er jo 31. Det er jo Halloween den dagen, fatter jeg ut. Så det ødelegger jo alle Halloween-planer egentlig. Må vi klære oss ut? Nei, du holder at vi klær på oss, føler jeg. Bortsett fra Lars som skal klære av seg. Ja, han skal klære seg ut som en blotter. Nei, var det ikke Silence of the Lambs, Buffalo Bill? Ja, det var det jeg skulle kjøre. Buffalo Bill, Buffalo Lars, kan du møte på til 31. oktober. Vi avslutter episoden her, det var episode 226. Neste episode, kan jeg avsløre her, og nå blir episode 227, så vet du det. Vi høres igjen om en uke, er det noe mer å legge til? Noe mer vi skal si? Trenger nei, nå hører vi snart sangen Goodbye Horses fra Silence of the Lambs. Ah, nice. Spiller du Destiny 2 på PC, nei, på PlayStation og mangler klan, så tror jeg det er plass i Lulboa-klan, så den kan du finne på vår entourage-side, eller på Lulboa. Søk på Lulboa på Facebook, så tror jeg du finner den der spille sammen-siden vår. Ja. Dette var det. Gjør det. Ha det på et bade. Takk for i dag. Takk for alt. Husk å bytte laken hver dag. To ganger om dagen. Si laken. Kanskje tre. Lars, si laken. Laken. Mora di danser naken. Hey! Hvordan vet du det? All right. Ja, okay. Nei, men da stopper jeg opptak. Da stopper jeg opptak, ja. Koselig. Export. Ja. Takk for alle som så på live. Ja. Dere tusen hjertelig. Dere hjelper meg gjennom en depresjon akkurat nå. Var det 226? Ja. Jeg er ikke sikker det skjer, Lars. Du kan bare ta det med ro. Takk til alle som har sett på. Spesielt takk til kona til han, Milarito. Ja. Hun heter, det er han Andreas, og hun heter Annie. Ja. Oh. Du er autoskikkelig. Takk til Anita. Anita. Takk til Anita. Anita. All right, då stopper vi streamen.